Viken Strøm. Hjertelig velkommen til dere der hjemme. Ja, det har vært mange sterke inntrykk i media den siste uken. På søndag for eksempel hadde Dagbladet en forside som virkelig satt en støkk i meg i hvert fall. Jeg tenkte, jøss, har de begynt å lage en norsk versjon av Ekstrem forvandling da? Men så viste det seg altså at saken handlet om en ny storallianse i norsk politikk, nemlig Erna pluss Siv er lik regjeringsmakt. En spennende mix, men det er du for så vidt også hvis du tar et brett med sovetabletter og rører ut hjembrent. Det er ikke noe grunn til å prøve av den grunn, er det det? Høyres Erna Solberg åpner altså for et regjeringssamarbeid med Fremskrittspartiet, og i den forbindelse uttaler Siv Jensen, vi jobber internt med hva det vil si å være et regjeringsparti. Oi, det kan bli tøft, Siv. Aldri mer ferieturer betalt av Se og Hør, og aldri mer sex med mindreårige på landsmøtene. Spørs om det er verdt det. Siv Jensen stiller også krav til Høyre. Hun sier, for at et samarbeid skal bli mulig, må Høyre-folk slutte å forlange at vi skal kaste vårt partiprogram i søpla. Ja, der er vi på linje, Siv. Partiprogrammer skal ikke kastes i søpla, de skal kildesorteres sammen med melkekartonger og gamle aviser. Denne uken kom boken og dokumentaren om magasineredaktør Vebjørn Selbecks liv etter at han publiserte Muhammed-tegningene. Selbekk mottok svært mange drapstrusler i etterkant og følte at han ble motarbeidet av blant andre utenriksminister Jonas Gahr Støre. Jeg fulgte den påfølgende TV-debatten mellom de to. Den skulle jo handle om ytringsfrihet, men så begynte de å diskutere film i stedet, gitt. Se på dette. Selbecq ønsket å få stoppet Life of Brian. Nei, du... Gjorde du ikke det? Jonas Gahr Støre, dette er jo... Dette illustrerer jo så voldsomt ord. Nei, dette er interessant. Hva mener du om Life of Brian? Du, da Life of Brian ble produsert, så løp jeg rundt i kortbokset oppe i Nord-Trøndelag og var en 4-5 år. Jeg hadde ikke sett Life of Brian før. Men hva er poenget med Life of Brian da, Støre? Det koker altså i Norge, men vi kommer ikke bort fra at det småputrer litt i andre deler av verden også. I Irak for eksempel, krigen der nede skulle jo bare vare et par måneder, men pågår fortsatt for fullt. Og til tross for at stadig flere soldater returnerer som pakkepost, har amerikanerne beholdt sitt engasjement og stå på humør. Det er det bare å ta seg hatten for. Men i en ny bok om krigen kommer det fram at Bush er så sikker på seier i Irak at han sier «Jeg vil ikke trekke oss ut av landet selv om det bare er Laura og Barney som støtter meg». Men alvorlig talt, Barney her, han støtter jo hva som helst, han bare han slipper å motionere og få spise til han spyr. Og sånn sett så er han jo på linje med amerikanere flest. Vi skal over til sport, for på søndag satt jeg og koste meg med fotballkampen mellom Rosenborg og Lyn hjemme i sofaen, som jeg alltid pleier å gjøre. Men ikke før hadde jeg rigget meg til med halvliteren og potetkullet, da jeg fikk dette midt i trynet av RBK-fansen. OJ Pule Kyr, står det. Ærlig talt! Man må da kunne dra på bondegårdsferie og lade batteriene uten å bli hengt ut på den måten her. Det vakte oppsikt da Nokas siktede Kjell Alrich Schumann med tilnavnet Vildyre fra Finnskogen giftet seg med en medfange bak fengselsmurene. Og i Dagbladet magasinet på lørdag kunne vi lese et intervju med hans utkårede. Og 30 år gamle Kristine understreker at «Jeg er ikke gift med Kjell som drapsmann, men som person». Og ikke minst som langvarig yrkeskriminell, skulle jeg tro. Kristine er full av lovord om Schumann, og forteller blant annet at «Kjell vet hvordan han skal gjøre meg glad, og han oppmuntrer meg hvis det er noe jeg ikke mestrer. Når vi har klatret i luftegården, har han for eksempel oppfordret meg til å nå toppen». Ja. Det er vel det vi kaller å rømme, er ikke det? Kunniåringen som er siktet for terrorplaner i Oslo besøkte narkobaronen Prins Dobroši i Kosovo før han ble arrestert, og dermed ble Prins trukket inn i terrorsaken. Og det var han ikke særlig glad for. Jeg tror 29-åringen gjør best i å gå for livsfarlig fengsel, bare se på dette. Kan man frykte at Prins Dobroši hevner seg? Vi vil se. Vi vil se. Det har skjedd saker og ting i regjeringslokalene også. Før helgen var det nemlig takk og farvel til helten fra Cato Air, næringsminister Odd Eriksen. Og dermed fikk vi bevist at en statsråd må ha flere kvalifikasjoner enn å kunne overmanne en forstyrret asylsøker med øks. Vår nye næringsminister heter Dag Terje Andersen og er ikke så kjent for folk flest, men han har allerede bevist at han er villig til å gjøre hva som helst for å nå til topps i norsk politikk, selv de aller verste drittjobbene sånn som denne.
Odd Eriksen sier han gikk av som næringsminister fordi han følte at han ikke fikk nok tid sammen med barna sine. Men det var også noe annet som lå bak. Det kom frem i et intervju med Rikets Røst. Se her. Velkommen, Odd Eriksen. Jeg beklager at jeg må holde deg borte fra barna, men jeg lover at dette skal gå veldig fort. Aller først, statsrådperioden din har ikke bare vært en dans på roser. Du har også opplevd mye vondt. Hva var det verste, synes du? Hun minste jenta lærte å sykle uten at jeg fikk meg med på det. Jeg begynte svømme med trening, uten at jeg liksom visste om det. Fryktet du noen gang at hun skulle lære å hekle grytekluter uten at du ble informert om det? Og det er klart det. Tilbake til dette svømmekurset. Du kan jo ikke svømme selv, og jeg vet at du var så heldig å få plass på det samme svømmekurset som datteren din gikk på. Hvorfor var det så viktig for deg å ikke miste denne plassen? Kanskje aller viktigste er at dette har jeg lyst til å være med på. Jeg har ikke lyst til å bare la det gå forbi, fordi at jeg kjente at jeg måtte prioritere noe. Så dette med brystsvømming, det å mestre brystsvømming, det ble etter hvert en besettelse for deg? Det var en prosess som jeg har vært igjennom, og som har ført til at jeg tok beslutningen om å gå til den igjen, så sier jeg at du hører her, jeg vil faktisk gå av som statsråd. Vi var så heldige å få en kommentar også fra den nye næringsministeren. Odd Eriksen hevde jo at det var den krevende statsrådjobben som gjorde at han aldri lærte å svømme skikkelig. Men ærlig talt, tror du han har motorikk til å mestre svømming overhodet? Ja, det kan jo virke som han aldri lærer, for å si det sånn. Men det spørsmålet nesten ringet igjen, så, og det må du snakke med Jensen, det tenkte jeg. Vi skal over til vår reporter Henrik Elvestad. Er du med oss, Henrik? Jeg er på plass, vet du, Otto. Og du har laget. Ja, du har laget en reportasje til oss denne uken også, skjønner jeg. Ja, jeg jobber jo intenst med å tilføre programmet vårt dybde, så denne uken så har jeg møtt stortingsrepresentant fra Sosialistisk Venstreparti, Inga Marte Thorkildsen, og foretatt en kritisk gjennomgang av SVs første år i den rødgrønne regjeringen. Dette høres jo ikke spesielt spennende ut, Henrik, ærlig talt. Det har du fullstendig rett i, så for å piffe opp dette her, så la jeg intervjuet til en splattgunbane. Og det er utrolig å se hvordan et intervju endrer karakteren når man blir beskutt underveis. Ja, dette med splattgun trenger kanskje en litt nærmere forklaring. Ja, jeg tenkte like at vi kunne vise her og nå hvordan det funker sånn i praksis. Så jeg har faktisk da satt klar en splattgun til deg der borte, Otto. Oi, se på her, du! Ja da! Så tenkte jeg å gjøre min introduksjon mens du skyter på meg, da, er tanken her sånn. Ja, men så det er jo helt supert. Ja, det er jo kanskje det. Skal jeg bare få på meg visiret her? Kan jeg beskytte? Et øyeblikk her. Ja. Følg med nå på hvordan den i utgangspunkt i kjedelig introduksjon plutselig blir interessant. Bare noen tilfører noen skuddsalver. Skal vi se. Ok. Er du klar, Otto? Jeg er klar. Ok, da kjører vi på. Denne uken har jeg møtt stortingsrepresentant for Sosialistisk Venstreparti, Inga Marte Thorkildsen, og tatt en prat om SVs første år i den rødgrønne regjeringen. Henrik! Ja? Det er litt kjedelig når du står helt stille. Kan du ikke hoppe litt rundt? Det er mye morsommere enn bevegelig mål. Ok, vi kjører innslaget, Otto. Vi kjører innslaget. Ja, ah, kan du ikke vente litt, da? Ja. Ja, jeg er tom for magasin. Ok, vi ser på innslaget. Ja. Et år har gått siden den rødgrønne regjering ble dannet, og fra dag 1 så har kritiske røster hevdet at regjeringsmakten har kostet mer enn den har smakt. Kanskje spesielt for Sosialistisk Venstreparti. For å finne litt ut av dette her så har jeg tatt med meg stortingsrepresentant Inga Marte Thorkildsen. Hei. Velkommen til oss. Tusen takk. Aller først, Inga Marte. Skal vi se. Karlsson. Har det vært øyeblikk der du på en måte har angret på at dere søkte regjeringsmakten? Nei, det har ikke vært øyeblikk der vi har angret det. Nei. Dere er flinke til å vri dere unna normalt politikere, men akkurat i dag så nytter ikke å oie og offe seg og prøve å unnlate å svare her. Jeg tror du brakk neieren min. Mener jeg? Da regjeringen presenterte Soria Moria-erklæringen, så
Følte du på en måte at linjene som ble trukket opp samsvarte med din og ikke minst partiet sine standpunkter? Ja, jeg følte at Soria Moria-erklæringen var ekstremt bra erklæring som veldig mange i Europa faktisk ser til. Jeg må si du svarer godt for deg, Inge Marte. Jeg synes det. Takk. Hvordan vil du beskrive Kristin Halvorsens innsats i regjeringen det var året som har gått? Jeg vil beskrive den innsatsen som veldig god. Ja, såpass, ja. Jeg synes jeg er veldig stolt av at vi har en kvinnelig finansminister, den første kvinnelige finansministeren. Og jeg synes at hun står på for at... men brakk en mulig til. Nå går du veldig rundt grøten her, Inge Marte. At jeg... Du syns at... Ja, hvor var jeg? Jeg syns hun har gjort en kjempeinnsats. Er det lov å be om... Nåde ikke, eller tatt? Nåde. I Soria Moria-erklæringen så kom regjeringen, inkludert SV, med en rekke løfter, blant annet om et mer solidarisk samfunn. Jeg har tatt med meg Soria Moria-erklæringen her. Hvis du bare kunne lese opp... Regjeringen vil løse de store oppgavene gjennom å satse på fellesskapsløsningene. Vi styrker det offentliges ansvar her også. Skjold innen de sentrale velferdsoppgavene som helse, omsorg og utdanning. Vi motarbeider kommersialisering av disse områdene. Nettopp føler du at regjeringen har på en måte greid å følge opp disse løftene som står, altså... Ja. Det gjør det? Ja. Frank Aarebrot har jo kalt deg for, hva er det han har kalt deg, skriker? Jeg gir meg. Debatten rundt tvangsekteskap har blusset opp i det siste, og på fredag kastet Arbeiderpartiets Zahira Khan seg inn i debatten med et utspill om at det bør være 24 års aldersgrense for familiegjenforening. Velkommen hit, Zahira Khan. Ja, tusen takk. Ja, du er ikke nervøs? Nei, litt. Altså, jeg har vært så alvorlig hele denne uka, så... Det er et privilegium å få lov til å være her og bli drit ut av deg, så vær så god. Bare begynn, du. Det er ikke noe verre å komme hit enn å få B-gjengen på nakken, egentlig. Vi må snakke litt politikk her også. Denne 24-årsgrensen, når det gjelder gjenforening, altså, hvem er det den gjelder egentlig? Gjelder den de som bor i Norge og importerer ektefelle, eller gjelder den begge parter, eller hvordan... Ja, det gjelder de som importerer ektefeller, og det gjelder både norske menn som importerer russer og thai-damer, og pakistanske taxisjåfører som henter kusinene sine inn til landet. Jeg skjønner det, men er det ikke dårlig gjort mot sånne 50-årige bønder som bor hjemme hos mora si, at de må gå opp til 24 år på thai-damene, liksom? Ja, det kan du sikkert si, men jeg mener jo egentlig at aldersgrensa burde vært høyere, da, men man må jo begynne et sted, vet du. Hvis man snakker 50 år, så blir det i hvert fall ekte kjærlighet. Ja, men da burde det, ja. Men du, Zahira, det jeg ikke helt skjønner er hvordan skal dette forhindre tvangsekteskap? Nei, fordi det er jo sånn at det å bo i Norge er jo det samme som å være lottomillionær, og det er mange som på en måte importerer ektefeller fordi det er en fin måte å unngå innvandringsstoppen på. Zahira, jeg leste et sted at du hadde uttalt at du ikke kunne tenke deg å gifte deg med en som er etnisk norsk og ikke muslim. Har du virkelig sagt det? Nei, det har jeg ikke. Det er veldig misforstått. Men det jeg sa var at... For veldig mange innvandrerjenter så har markedet veldig, veldig dårlig, fordi de vil ikke gifte seg med menn som sitter i fengsel og driver og herjer rundt i B-gjengen og sånn. Nei, vil jeg heller ha noe... Det var det jeg mente. Vil jeg heller ha noe som er litt oppegående. Ja, noe voldelig fra Pakistan. Nei, ikke noe voldelig fra Pakistan. Nei. Men kanskje en velutdannet mann fra Pakistan, eller en som har hodet sitt på riktig plass her i Norge. Ja, en eller annen høyskoleprofessor som kan begynne å kjøre drosje når han kommer hit. Ja, nettopp. Ja. Men du, det navnet ditt Zahira Khan, hvor kommer det fra? Du er ikke i familie med den her slemme tigeren i jungelboken, Zahira Khan? Nei. Nei. Zahira Khan er faktisk et arabisk navn. Det var det jeg synes. Ja, det er. Ja. Zahira betyr makt på arabisk. Oi. Og Khan betyr hersker. Oi. Så du burde være litt forsiktig. Jeg skjønner. Jeg hadde tenkt å spørre deg hvorfor du begynte politikken, men det blir da overflødig. Det ligger til i familien. Ja.
Du bryter jo med den forestillingen om litt sånne servile innvandrerkvinner egentlig. Ja, som blir slått av mennene sine og... Ja, eller som liksom og... pakker seg inn i sekkestriet for ikke å synes her i verden og ikke vekke atro blant menn. For du går motsatt vei, vi kan se deg fra, på slottsballet her i fjor. Ja, hang du gardinene på plass igjen når du kom hjem, eller? Ja, det var veldig fint. Det var det. Hva sa fatteren din når han så det bildet der? Eller har han ikke sett det? Han syntes jeg var kjempeflott. Han syntes det, ja? Ja, jeg måtte jo vise frem kjolen før jeg dro på slottet. Ja, det, du kan jo ikke gå med hva som helst. Fatteren måtte godkjenne kjolen. Ja, ja. Pappa og mamma og hele slekta. Sånn er det min familie, vet du. Ja, men det er bra. Ja, ja. Da blir det ikke noe bråk i etterkant i hvert fall. Nei. Hvor mange landsmøter har du vært på, Seira? Åh, skal jeg telle? Ganske mange egentlig. For jeg begynte i AUF da jeg var 16. Du har vært med på festene og sånn? Ja, de hemmelige festene etter landsmøtene. Ja. De er jo kjempeheftige. Nå har du blitt utsatt for det dansepresset fra den slitne gamle gjengen i Arbeiderpartiet, eller? Det der som Anniken snakker om. Ja. Jeg er helt uenig med Anniken. Jeg er glad i å danse. Ja. Jeg synes det er hyggelig å bli bydd opp av... Når Torbjørn Berntsen kommer vaklende bort til deg i gåstolen sin og byr av... Det er litt deilig bare å kunne si det. Jeg skulle gjerne gjort det, Torbjørn, men jeg er dessverre muslim. Ja, det var litt digg det. Jo, men du vet, Otto, jeg har en veldig sånn fordel, da. Ja. Jeg synes det er hyggelig å bli bydd opp til dans. Jeg koser meg på dansegulvet, og så er jeg muslim, så jeg går jo alltid alene og edru hjem. Ja. Så jeg er litt sånn, jeg liker å være litt luremus med disse enkle mennene i Arbeiderpartiet. Ja, jeg skjønner. Torbjørn, sånn. Det er bra. Det er veldig bra. Du liker å skravle. Ja, det er mange som mener det, spesielt de nærmeste i min familie, synes jeg. Ja. Det er slitsomt når jeg ringer. Ja, jeg skjønner. Lillebroren min har jo skjebnesymfoni på mobiltelefonen. Har du det? Men til tross for det, så er jo du en av de som har vært færrest på talerstolen på Stortinget. Bare 4 ganger. Skammer du deg over det? Nei, skammer jeg ikke. Jeg trenger litt mer tid på meg. Jeg har jo ikke sittet der så veldig lenge. Men det er noe jeg må gjøre noe med. Ja, men er det fordi du er litt genert for å tale i forsamlinger, eller? Ja, jeg er kanskje litt genert, og så er det jo sånn at innvandrerkvinner er jo... Vi er oppdratt til å være lydige, ja. Så vi er ikke vant til å heve stemmen vår. Skjønner. Så jeg tror jeg trenger litt tid på en måte til å liksom komme meg ut av de utradisjonelle ukulturene, da. Når Jens ber deg holde deg på plassen din, så gjør du det? Ja, jeg gjør det. Ja. Men jeg er på vei nå, da. Ja. Så nå er det liksom... Det er 5. gangen jeg er på TV denne uka. Det gjør meg litt stolt. Så ja. Det er mye kulere å drive politikk på TV enn fra talerstolen på Stortinget, ikke det? Ja, det er litt morsomt, ja. Men jeg skal jo på talerstolen i morgen, da. Det er trontaledebatt i morgen. Hva har du tenkt å si for noe, da? Nei, jeg tenkte å si at muslimske menn skal slutte å slå konene sine, og at muslimske fedre skal slutte å tvangsgifte døtrene sine. Og du er imot det, da? Si sånne ting. Ja, egentlig. Jeg har liksom lyst til å være litt sånn forbilde, da, for disse stakkars damene som går i ballongbukser på Grønland. Du er ikke redd for å få bråk i etterkant, da? Nei, men det er greit å være en politiker som lager litt bråk, er det ikke det? Jo, helt enig. Det er da du kommer mest på skjermen. Du, lag et helvete under Trondal-debatten, er lov med det? Jeg skal lage helvete. Tusen takk for at du kom. Her forleden var det black metal kveld på Rockefeller. Vår trendreporter Bodil var på plass for å ta pulsen på de aller mørkeste gutta i byen. Jeg er Bodil, og dette er TV2-suksessen, Trendmagasinet. Hva er egentlig black metal? Det er hard musikk som er... Det er hardere enn rock. Det er feil svar. Det er feil svar, ja. Det er bråk. Hun har langt, nydelig hår. Ren hud. Og vakre øyne. Hva heter du? Per. Nei, nå må jeg gås. Det var vist en gutt, det der. Nå står jeg her med Glenn fra Big Ben. Hvilke tanker gjør du deg om årets Grand Prix-finale? Jeg har ikke tenkt over det, men det blir sikkert moro. Er det sånn at du må være slem hele året for å få gaver av Satan på julaften? Hvilken sjampo bruker du? Herbal Essence.
Men du flasser litt. Jeg ser hva du tenker, men en ting skal du vite. Hva da? Jeg har pepperspray i veska. Jeg skal passe meg. Han er hardcore, og han elsker Jesus. Velkommen hit. Vet du hva som er det hippeste innen klesmote akkurat nå? Nei. Nei, jeg ser jo det. Men hva får du hvis du krysser greven på en polakk? Vet ikke. En jævel som plukker jord. Den satt vel. Ja, den satt, altså. Kan du vise meg hvordan dere banger? Jeg gjør det. Kom igjen. Jan, kom igjen. Nei, jeg ser ikke det. 1, 2, 3. Ja, kom igjen. Sånn. Vi er straks tilbake, og da får du se blant annet dette. Jeg vet ikke hvor denne skal henne. Det er jo ikke jeg som er tannlege. Da kunne jeg jo vært hjemme og vært tannlege selv. Er det noe vi har nok av her i landet, så er det krimforfattere. Mange vil hevde at vi har alt for mange, faktisk. Men det er bare én krimforfatter som har eget flyselskap, og han har vi her. Velkommen hit, Norwegian-sjef og bokdebutant Bjørn Kjos. Takk. Ja, du har gitt ut bok nå. Ja, jeg gjør mye gært, vet du. Synes ikke du får ikke nok oppmerksomhet som sjef for flyselskap, liksom? Du har altså gått inn og begått thrilleren Murmansk-affæren. Ja. Hva handler boka om? Jeg er veldig overrasket, så er det spioner og flying, la vet du. Ja. Men er det et forsøk på å selge inn Murmansk som et mulig nytt turistmål for Norwegian, eller? Sikkert ikke det, ikke sikkert det. Det er sikkert et, det er, jeg tror det er et spennende reisemål. Altså, ja. Harry tur til Murmansk? Ja, Harry tur til Murmansk, vet du. Ja, shoppe. Ja. Det er så billig der borte. Billig, vet du. Ja, ja, ja. Jeg mener, du flyr jo opp dit for... Det er en sånn bok, vet du. Ja, du gjør det. Har boka blitt anmeldt noen sted? Ja, mulig det. Ja, jeg tror det har blitt anmeldt. Har du lest den selv, eller? Ja, jeg har lest den. Ja, hva synes du da? Nei, jeg synes jo det er kjempespennende, vet du. Jeg hadde gitt den en blank sekser, jeg vet. Ja. Hva handler den om, da? Nei, det er spion, spionering, vet du. Det er spion? Ja, altså, det er jo ganske spennende det som foregår. Det er jo flymiljø på Bodø, vet du, og ja. Sabotasjer og liksom hele pakka, vet du. Jeg skjønner. Det er jo sikkert veldig mange der hjemme som er spent på Murmansk-affæren. Det man kan si om boka di er at den er på 245 sider. Koster 229 kroner. Og den er inndelt i 43 kapitler, faktisk, pluss en epilog. Det ble det så mye. Ja, det gjør det. Bjørn, på overflaten så kan dette virke som en enkel krimhistorie, men det er vel noe mer enn det, egentlig? Ja, kanskje litt mer er vel. Det er vel det. Det blir jo det ene tar det andre. Det handler veldig mye om fly i boka. Ja, det gjør det. Det gjør det. Og jeg leser den i hvert fall som et bilde på livet, liksom, dette at mennesket av og til må gå inn for landing og rette opp seteryggen og spenne opp bordet og sånt. Er det ting du har lagt inn, eller? Er det meg du har hjulpet med? Nei, jeg kan ikke huske det. Nei, det var ikke det. Ja, boka handler mye om fly, og du driver eget flyselskap. Håper du at flere får lyst til å fly med Norwegian når de har lest boka, eller? Ja, kanskje legge ned seteryggen, vet du. Skal vi se om vi virkelig får fylt opp, altså. Bare ståplasser da. Jeg stusset litt på ett avsnitt ganske tidlig i boka her som jeg leste. Arnfred måtte til Oslo fortere enn svint. Og hva var det da mer naturlig enn å kjøpe billett med Norwegian? Få forsinkelser og rimelig billettpriser var avgjørende for Arnfred. Da gå at det ikke var matservering. Det var ikke sulten som drev han til Oslo denne gangen. Hahaha.
Men du, Bjørn, det som irriterer meg med norske krimforfattere, det at de skriver om døde fordervelse, men ingen av dem har tatt liv av mennesker på ordentlig. Ja, bortsett fra Unni Lindell som rygget over en gammel dame i gåstol da han skulle ta lappen. Men har du tatt liv av noen mennesker på ordentlig? Ja, heldigvis. Har du ikke? Lapp. Lykke til. Tusen takk for at du kom. En undersøkelse tidligere i høst viser at norske studenter har farlige alkoholvaner. Den av våre reportere som har kortest avstand tilbake til studietiden er jo deg, Sigrid. Det stemmer det, Otto. Er dette med studentenes alkoholvaner så ille som undersøkelsen viser egentlig? Folk kaller det dårlige alkoholvaner. Jeg kaller det fellesskap. Se bare på dette koselige bildet jeg fikk fra studieveilederen min til jul. Det skal være morsomt å studere opp om. Ja, åpenbart, Sigrid, men hvordan har du dekket denne saken? Jeg bestemte meg for å sjekke studentenes alkoholvaner og oppsøkte dem der de tilbringer mesteparten av studietiden i ølteltet på Blindern. Da ser vi på det. Universitetet i Oslo tørster studentene etter kunnskap. Eller tørster de kanskje litt mer etter øl. Vi er ute og sjekker om det blir kanskje litt mye øl og litt mindre, litt lite studier i partiet. Nei, men det går bra å kombinere. Da har jeg fått tak i professor Holmar, som professor i filosofi her på Universitetet i Oslo. Velkommen hit. Hei, hei, hei. Nå kan du beskrive hvor mye ølen betyr for deg. Øl betyr alt. Jeg har ingen penger, men øl betyr alt. Jeg alkoholiker, jeg student, jeg har et problem. Hei! Hei! Vi kommer fra TV2! Klar! Vi ute og sjekker om det blir litt mye øl og litt lite studietid. Ja, det... Hvordan ligger han der? Fra klokka fem fram til nå så har jeg drikket bortimot 9,5 liter. Og så har vi drikket... Tom, hvor mye... Jeg har vært sånn tequila-race hjemme hos Tom. Kan vi ta en liten test på deg? Kan du si tre sitrontøy mange ganger etter hverandre? Tre sitrontøy, tre sitrontøy, tre sitrontøy, tre sitrontøy. Det gikk ikke så veldig bra. Hæ? Det gikk jo kjempebra. Nei, det gikk ikke så bra. Jeg skjønner ingenting. Hva viktigst, øl eller studier? Jeg satser mer på kombinasjon. Du har kanskje bachelor i fyll, eller? Nei. Det virker litt sånn, nemlig. Ja, nei, jeg har ikke det. Jeg har bachelor i... Kan være EFA igjen. Nå har jeg tatt en test for anonyme alkoholikere, så det kan være greit å ta for å vite at du har hatt alkoholikere eller ikke. Ok. Svar ja eller nei på følgende spørsmål. Blir du glad av å drikke? Ja. Gleder deg til å drikke? Yes. Vil du ergre når andre forsøker å få deg til å slutte å drikke? Ja. Har du noen gang reparert? Ja. Har drikkingen blitt verre de siste årene? Ja. Hender det at du drikker alene? Veldig mye, ja. Har du noen gang fått dårlig samvittighet etter at du har drukket? Nei. Har du opplevd blackout etter at du har drukket? Ja. Vet du hva? Gratulerer. Takk skal du ha, takk skal du ha. Det er årets autostudent 2006. Den er ære. Den er ære, folkens. Den er ære. Det begynner å bli lenge siden en norsk film vant Oscar, men vi lar oss ikke stoppe av det. Før helgen ble det klart at Norges kandidat til Oscar i år blir filmen Reprise. Og vi har hovedrolleinnehaver Anders Daniels Lie her. Hjertelig velkommen. Takk skal du ha. Gratulerer. Er du stolt over at dere ble valgt ut? Jeg er veldig stolt. Det var jo mange om beinet. Det er veldig smigrende å bli valgt ut. Ja, det er det. Du har ikke Lisa smoking allerede? Jeg har smoking. Du har smoking? Så den må bare renses litt og sånt. Så jeg skjønner. Så jeg er klar. Denne filmen har jo fått masse femmer og sekser og sånt. Veldig gode kritikker, jamt over. Ja, den har det. Det er hyggelig. Kan du fortelle litt hva den handler om i grove trekk? Ja, den reprisen... For oss som ikke har sett den, mener jeg? Ja, den handler om veldig mye. Den handler om vennskap. Den handler om galskap. Kjærlighet. Ambisjoner. Det handler om veldig mye forskjellig. Litt sånn... Er egentlig en film om vår generasjon. Mm. Ja. Det er ikke vanskelig å følge med når det handler om så mye på en gang.
Jeg så jo for så vidt første del av filmen. Jeg sovnet midtveis. Hva skjedde på slutten der? Fikk du tilbake dama, eller hvordan var det? Ja, dette kan jeg jo ikke røpe, men mange synes at det er en litt melankolsk film. Ja. Du rett og slett blir litt deppet av seg. Ja, men det er veldig morsom også. Det er det som er interessant med reprisen. At man ler i begynnelsen, og så blir man mer og mer deprimert utover filmen, eller? Det som er interessant med reprisen er at mange som har sett den sitter etterpå med en følelse av at de har ledd veldig mye, og kanskje grått litt samtidig. På en gang? På en gang. Yes. Det er kanskje noen som drar kjensel på deg. Du var jo barnestjerne, du, for mange år siden. For du spilte jo hovedrollen i Herman. Ja, det stemmer. Da var du ganske mye kortere enn det du var nå. Jeg var kortere på håret også, til og med. Ja, for den handlet jo om en liten gutt på 10 år som faktisk mister håret. Ja, det er helt korrekt. Ja, så kan vi ta en kikk med på Norges mest berømte hentesveis etter Hedstrøm, kanskje? Kan jeg få se? Hvorfor det? Har aldri sett det før. Jeg synes den slår Hedstrøm. Ja, jeg er enig. Du har jo, Anders, også jobbet som rådgiver i seksualopplysningsprogrammet Juntafil på P3, for du er jo i ferd med å utdanne deg til lege her, skjønt. Ja, det begynner å gå mot slutten, eller jeg er i ferd med siste året på legestudiet. Ja. Så jeg har drevet litt med seksualopplysning. Det går jo lørdag formiddag på Juntafil, og de pleier jo ikke å legge fingrene imellom. Det er jo ikke akkurat bare bine blomsten dette her. Vi kan høre på et litt utdrag her. Juntafil, må man bruke kondom når man har analsex, gutt 24? Hvis man har tilfeldig analsex, så vil jeg si at da må du bruke kondom. Og det er både fordi at en del kjønnssykdommer smitter lettere ved analsex, og fordi at det er en del bakterier normalt da, i endetarmen som kan gi urinveisinfeksjon hos den som da putter tissen sin inn i endetarmen. Ja, men det er sant. Dette er faktisk veldig aktuelt. Tror dere? Jeg vet ikke om du har noen erfaring med dette, Otto. Det virker som du har et veldig avslappet forhold til analsex selv. Anders, du sitter og svarer på spørsmål fra lytterne, har jeg skjønt. Hva er det sykeste spørsmålet du har fått noen gang? Det som egentlig overrasker meg, det som har overrasket meg i mitt seksualopplysningsarbeid, er at det ikke er så veldig mange syke spørsmål. Nei, for ingenting er sykt. Alt er helt naturlig. Alt er ikke helt naturlig, men... Det var ikke for 10 år siden, men det er sånn nå. Nei, jeg tror folk lurer på en del ting, og det er det de spør om. Men Anders, du var jo i avisa her tidligere denne måneden med et ganske overraskende oppslag. Vi kan se på det her. Tosca reddet livet mitt. David Tosca også. Hva var det som skjedde der egentlig? Det som skjedde, og dette er jo minst 15 år siden. Vi var bare og svømte, og så var det litt dårlig til å svømme og sånn. Det er en tullesak. Og jeg aner ikke hvorfor det ble så stort. Men det er jo ikke bare... Altså, det er jo ikke som Nokas tiltalt har spilt en rolle i livet ditt opp gjennom årene. Ja, det er ikke noen flere. Du har jo rykket ut med disse sakene også. Kjell Alvis Sloman reddet katten min. Dan Pettersen lærte meg å gratinere blomkål. Anders, tusen takk for at du kom. Takk for at du kom. Det finnes mange forferdelige småsteder i Norge. Det har vi til fulle vist så langt i denne programserien. Men enkelt av stedene prøver virkelig å gjøre noe med det. I Italia har man jo startet en bevegelse som kalles Slow City, med fokus på lokale mattradisjoner og lavt tempo i hverdagen, kort sagt, det gode liv. Denne bølgen har Levanger i Nord-Trøndelag kastet seg på. De har også blitt en Slow City.
Oi, da vi i Levanger. Slow city. For ikke å støte lokalbefolkningen, så tror jeg det viktig å kjøre veldig sakte her. Jeg legger meg 20, det skulle passe. Når man ser seg rundt i Levanger, er det ingen tvil. Ting går virkelig mye tregere her enn andre steder. Ja, her sitter jeg på torget i Levanger, sammen med selveste ordføreren. Hyggelig å møte deg. Takk. Et viktig begrep i slow city, eller sitta slow, er jo det gode liv, har jeg skjønt. Hva er det gode liv for deg? Det å kunne sette meg ned og ta en prat med deg, for eksempel, og gå i parken der og møte folk og prate med dem. Ja, og damer. Damene blomster, de har alltid blomster i Levanger. Ja, damer er jo en del av det gode liv. Ja, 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 absolutt. Kan du skaffe hjembrent? Nei. Jeg synes det har vært moro når jeg kommer fra Oslo opp hit og har med noe hjem til unga og sånn. Da er vel hjembrent som er det naturlige å ha med herfra. Du vet ikke om noen som kan. Nei, ikke det hele tatt. Nei. Og det er faktisk sant. Nei. Jo. Hvor mye langsommere går det i en slow city sammenlignet med en vanlig by? Jeg bestiller en pølse på Narvesen i Oslo og en slow food pølse i Levanger. Hei. En viner i lumpe. Hallo? Hallo? Jeg tror jeg tar en pølse, rett og slett, ja. Ok, i brød? I brød. Nei, i lumpe. Tusen takk. De eneste som ikke er helt fornøyd med Slow City er byens brannvesen. Og han som eier dette bygget. Her i Levanger har de vært utrolig flinke til å vare på gamle lokale skikker, ikke minst hjembrentkulturen. Vi skal på hjembrentsmaking sammen med noen virkelig lokale kjennere. Ja, da skal vi snart i gang med smakingen, og når man driver med smaking av fludium som dette her, så må man selvsagt ha en bøtte, og den er ikke til å spytte i, men til å spy i hvis det skulle være mye bra. Setter den her. Se, da har vi denne her som var lokal, ikke sant? Ja. Sterk og fin. Det er godt, det er sånn den, ja. Men kan du gi en oppskrift på en god hjembrentdrink? Forklare seerne litt hvordan de best kan utnytte hjembrenten. Hvis du blander deg en morgenkarsk nå, for eksempel. Morgenskarsk? Ja. Ja. Sånn tenkt. Ja. Nå snakker vi et par feite fingerbredder her. Ja. Og så slår du pulveret rett i spriten, ja. Ja. I verden, ja, ikke sett før. Det. Ja. Jeg gjør det for å slappe av, så rører med skje etterpå. Nettopp, og da sparer du oppvask på den måten. Og så er det å fylle etter med varmt vann, ja. Vi i Rikets Røst har vært så heldige å få en dyktig svensk reporter med på laget. Velkommen, Jesper Odelberg. Hvorfor sjunger du ikke med? Ja. Nå er jeg ikke så veldig inne i den svenske folkeviseskatten, men du har altså
vært ute og testet forskjellige yrker for å vise at funksjonshemmede duger til å gjøre en like bra jobb som oss andre. Hvilket yrke har du testet denne gangen? Jeg har testet tannlegere. Ok, da skal vi se hvordan det gikk da Jesper var tannlege med skjult kamera. Hei. Er du tannlege? Ja. Jeg er tannlege. Anvender du tanntråd da? Ja. Ja, for det får man ikke slarve med. Jeg slarver det med igjen. Så fikk jeg en inflammasjon i skinntødder her. Ja. Og det gikk rakt opp i hjernen. Ja, ja. Så det er derfor jeg sitter i rullstol. Fordi, hva skjer det? Jeg slarver det med tanntrådet. Okej, okay, jag har precis börjat jobba i Norge för att jag förlorade min licens. Ja. Jag råkade dra ut fel tand på en kvinna. Ja, sånt som du gör. Kan du hjälpa mig att sätta den? I skinden der, så jeg holder ut. Jeg vet ikke hvor du skal denne. Jeg skal bare skjåpe tannsten. Jeg vet ikke, jeg synes ikke det fungerer så bra der. Jeg synes det, det går litt sakte. Jeg vet ikke hvor denne skal denne, det er jo ikke jeg som er tannlege. Da kunne jeg jo vært hjemme og vært tannlege selv. Skal vi rope på siste? Ja? Hun skal hjelpe meg å borre. Jeg skal ikke borre. Du skal bare rense. Jeg skal ikke borre. Jeg skal ikke borre. Nå skremmer han vekk av meg her. Jeg skal ikke borre. Jeg har tannpleie. Jeg har ikke noe borring. Nei, jeg vet ikke. Det er egentlig tannlegen som bestemmer det, da. Jo, nei. Det bestemmer jeg. Gjør det noe ting om jeg setter på lite musik, så det blir som akuten på TV3. Man opererer og hører på klassisk musik. Ja, men jeg hører ikke på klassisk. Ok, jeg hører på alt. Alt du tar. Jeg suger deg. Fader vår, som er i himmelen, helget var det ditt navn. Låt denne mannen få bättre tänder. Vad ska jag tro? Det vi hadde for i kveld. Vi er tilbake neste torsdag. Ha det! Ja, den satt, altså. Kan du vise meg hvordan dere benger? Ja, gjør det. Kom igjen. Jan, kom igjen. Nei, jeg tror ikke det. 1, 2, 3. Ja, kom igjen. Sånn. Vi er straks tilbake, og da får du se blant annet dette. Jeg vet ikke hvor denne skal henne. Det er jo ikke jeg som er tannlege. Da kunne jeg jo vært hjemme og vært tannlege selv.
verste her i landet så det krimforfattere. Mange vil hevde at vi alt for mange, faktisk. Men det bare én krimforfatter som har eget flyselskap, og han har vi her. Velkommen hit, Norwegian-sjef og bokdebutant Bjørn Kjos. Takk, takk. Ja, du har gitt et bok nå. Ja, jeg gjør mye gært, vet du. Synes ikke du får ikke nok oppmerksomhet som sjef for flyselskap, liksom? Du har altså gått inn og begått thrilleren Murmansk-affæren. Ja. Hva handler boka om? Nei, jeg er veldig overrasket, så er det spioner og flying, vet du. Ja. Men er det et forsøk på å selge inn Murmansk som et mulig nytt turistmål for Norwegian, eller? Sikkert det, ikke sikkert det. Det er sikkert et, det er, jeg tror det er et spennende reisemål. Altså, ja. Harry tur til Murmansk? Ja, Harry tur til Murmansk, vet du. Ja, shoppe. Ja. Er så billig der borte. Billig, vet du. Ja, ja, ja. Jeg mener, du flyr jo opp dit for en sånn bok, vet du. Ja, du gjør det. Har boka blitt anmeldt noe sted? Ja, mulig det. Ja, jeg tror det har blitt anmeldt. Har du lest den selv, eller? Ja, jeg har lest den. Ja, hva synes du da? Nei, jeg synes jo det er kjempespennende, vet du. Ja. Jeg hadde gitt den en blank sekser, jeg vet. Ja. Hva handler den om, da? Nei, det er spionering, vet du. Det er spion? Ja, altså, det er jo ganske spennende det som foregår. Det er jo flymiljø på Bodø, vet du, og ja. Sabotasjer og liksom hele pakka, vet du. Jeg skjønner. Det er jo sikkert veldig mange der hjemme som er spent på Murmansk-affæren. Det man kan si om boka di er at den er på 245 sider. Koster 229 kroner. Og den er inndelt i 43 kapitler, faktisk, pluss en epilog. Det ble det så mye. Ja, det gjør det. Bjørn, på overflaten så kan dette virke som en enkel krimhistorie, men det er vel noe mer enn det, egentlig? Ja, kanskje litt mer er vel. Det er vel det. Det blir jo alt. Ja, det ene tar det andre. Det, det handler veldig mye om fly i boka. Ja, det gjør det. Det gjør det. Og jeg leser den i hvert fall som et bilde på livet, liksom, dette at mennesket av og til må gå inn for landing og rette opp seteryggen og spenne opp bordet og sånt. Noe. Er det ting du har lagt inn, eller? Er det meg du har hjulpet med? Nei, jeg kan ikke huske det. Nei, det var ikke det. Ja, boka handler mye om fly, og du driver eget flyselskap. Håper du at flere får lyst til å fly med Norwegian når de har lest boka, eller? Ja, kanskje legende seteryggen, men skal vi se om vi virkelig får fylt opp, altså. Ja. Bare ståplasser, da. Jeg stusset litt på ett avsnitt ganske tidlig i boka her, som jeg leste. Arnfred måtte til Oslo fortere enn svint. Og hva var det da mer naturlig enn å kjøpe billett med Norwegian? Få forsinkelser og rimelig billettpriser var avgjørende for Arnfred. Da gå at det ikke var matservering. Det var ikke sulten som drev han til Oslo denne gangen. Men du, Bjørn, det som irriterer meg med norske krimforfattere, det er at de skriver om døde fordervelse, men ingen av dem har tatt liv av mennesker på ordentlig. Ja, bortsett fra Unni Lindell som rygget over en gammel dame i gåstolen da han skulle ta lappen. Men har du tatt liv av noen mennesker på ordentlig? Nei, heldigvis. Har du ikke? Slapp. Lykke til. Tusen takk for at du kom. En undersøkelse tidligere i høst viser at norske studenter har farlige alkoholvaner. Den av våre reportere som har kortest avstand tilbake til studietiden er jo deg, Sigrid. Det stemmer det, Otto. Er dette med studentenes alkoholvaner så ille som undersøkelsen viser, egentlig? Folk kaller det dårlige alkoholvaner. Jeg kaller det fellesskap. Se bare på dette koselige bildet jeg fikk fra studieveilederen min til jul. Det skal være morsomt å studere opp. Ja, åpenbart, Sigrid. Men hvordan har du dekket denne saken? Jeg bestemte meg for å sjekke studentenes alkoholvaner og oppsøkte dem der de tilbringer mesteparten av studietiden i ølteltet på Blindern. Da ser vi på det. Her på Universitetet i Oslo tørster studentene etter kunnskap. Eller tørster de kanskje litt mer etter øl. Vi er ute og sjekker om det blir kanskje litt mye øl og litt mindre, litt lite studier i partiet.
Nei, men det går bra å kombinere. Da har jeg fått tak I professor Holvar, som professor I filosofi her på Universitetet I Oslo. Velkommen hit. Hei, hei, hei. Du, kan du beskrive hvor mye ølen betyr for deg? Øl betyr alt. Jeg har ingen penger, men øl betyr alt. Jeg alkoholiker, jeg student, jeg har et problem. Hei! Hei! Vi kommer fra TV 2! God dag! Vi ute og sjekker om det blir litt mye øl og litt lite studietid. Ja, det... Hvordan ligger han der? Fra klokka fem fram til nå så har jeg drikket bortimot 9,5 liter. Og så har vi drikket... Tom, hvor vi... Det har vært sånn tequila-race hjemme hos Tom. Kan vi ta en liten test på deg? Kan du si tre sitrontøy mange ganger etter hverandre? Tre sitrontøy, tre sitrontøy, tre sitrontøy, tre sitrontøy. Det gikk ikke så veldig bra. Hæ? Det gikk jo kjempebra. Nei, det gikk ikke så veldig bra. Hva viktigst, øl eller studier? Jeg satser mer på kombinasjon. Du har kanskje bachelor I fyll, eller? Nei. Det virker litt sånn, nemlig. Ja, nei, jeg har ikke det. Jeg har... Bachelor I... Kan være EFA igjen. Nå har jeg tatt med en test fra anonyme alkoholikere, så kan det være greit å ta for å vite at du har alkoholforholdet eller ikke. Ok. Svar ja eller nei på følgende spørsmål. Blir du glad av å drikke? Ja. Gleder deg til å drikke? Yes. Blir du ergere når andre forsøker å få deg til å slutte å drikke? Ja. Har du noen gang reparert? Ja. Har drikkingen din blitt verre de siste årene? Ja. Hender at du drikker alene? Veldig mye, ja. Har du noen gang fått dårlig samvittighet etter at du har drukket? Nei. Har du opplevd blackout etter at du har drukket? Ja. Vet du hva? Gratulerer. Takk skal du ha, takk skal du ha. Det årets autostudent 2006. Den ære. Den ære, folkens. Den ære. Det begynner å bli lenge siden en norsk film vant Oscar, men vi lar oss ikke stoppe av det. Før helgen ble det klart at Norges kandidat til Oscar I år blir filmen Reprise. Og vi har hovedrolleinnehaver Anders Daniels Lie her. Hjertelig velkommen. Takk skal du ha. Gratulerer. Du stolt over at dere ble valgt ut? Jeg veldig stolt. Det var jo mange om beinet. Det veldig smigrende å bli valgt ut. Ja, det Nå har du har ikke Lisa smoking allerede. Jeg har smoking. Du har smoking? Så den må bare renses litt og sånt. Så jeg skjønner. Så jeg klar. Ja. Denne filmen har jo fått masse femmer og sekser og sånt. Veldig gode kritikker jamt over. Ja, den har det. Det hyggelig. Kan du fortelle litt hva den handler om I grove trekk? Ja, den reprise... For oss som ikke har sett den, mener jeg? Ja, den handler om veldig mye. Den handler om vennskap. Den handler om galskap. Kjærlighet. Ambisjoner. Det handler om veldig mye forskjellig. Litt sånn... egentlig en film om vår generasjon. Mm. Ja. Det ikke vanskelig å følge med når det handler om så mye på en gang. Jeg så jo for så vidt første del av filmen. Jeg sovnet midtveis. Hva skjedde på slutten der? Fikk du tilbake dama, eller hvordan var det? Ja, dette kan jeg jo ikke røpe, men mange synes jo at det en litt melankolsk film. Ja. Du rett og slett blir litt deppet av seg. Ja, men den veldig morsom også. Det det som interessant med reprise... At man ler I begynnelsen, og så blir man mer og mer deprimert utover I filmen, eller? Det som interessant med reprise at mange som har sett den sitter etterpå med en følelse av at de har ledd veldig mye, og kanskje grått litt samtidig. På en gang? På en gang. Yes. Det kanskje noen som drar kjensel på deg. Du var jo barnestjerne, du, for mange år siden. For du spilte jo hovedrollen I Herman. Ja, det stemmer. Da var du ganske mye kortere enn det du var nå. Jeg var kortere. Jeg var kortere på håret også, til og med. For den handlet jo om en liten gutt på 10 år som faktisk mister håret. Ja, det helt korrekt. Ja, så kan vi ta en kikk med på Norges mest berømte hentesveis etter Hedstrøm, kanskje? Kan jeg få se? Hvorfor det? Jeg har aldri sett det før. Jeg synes den slår Hedstrøm. Ja, det
Men, du har jo, Anders, også jobbet som rådgiver I seksualopplysningsprogrammet Juntafil på P3, for du jo I ferd med å utdanne deg til lege, har jeg skjønt. Ja, det begynner å gå mot slutten, eller jeg I ferd med siste året på legestudiet. Ja. Så jeg har hatt, jeg har drevet litt med seksualopplysning. Mm. Det går jo lørdag formiddag på Juntafil, og de pleier jo ikke å legge fingrene imellom. Det jo ikke akkurat bare biene og blomsten dette her. Vi kan høre på et litt utdrag her. Juntafil, må man bruke kondom når man har analsex, gutt 24? Hvis man har tilfeldig analsex, så vil jeg si at da må du bruke kondom. Og det både fordi at en del kjønnssykdommer smitter lettere ved analsex, og fordi at det en del bakterier, normalt da, i endetarmen, som kan gi urinveisinfeksjon hos den som da putter tissen sin inn I endetarmen. Ja, men det sant. Dette faktisk veldig aktuelt. Tror dere? Jeg vet ikke om du har noen erfaring med dette, Otto. Det virker som du har et veldig avslappet forhold til analsex selv. Anders, du sitter og svarer på spørsmål fra lytterne, har jeg skjønt. Hva det sykeste spørsmålet du har fått noen gang? Det som egentlig overrasker meg, eller ja, I mitt, det som har overrasket meg I mitt seksualopplysningsarbeid, at det ikke så veldig mange syke spørsmål. Nei, for ingenting sykt. Alt helt naturlig. Alt ikke helt naturlig, men... Det var ikke for 10 år siden, men det sånn nå. Nei, folk, jeg tror folk lurer på en del ting, og det det de spør om. Men Anders, du var jo I avisa her tidligere denne måneden med et ganske overraskende oppslag. Vi kan se på det her. Tosca reddet livet mitt. David Tosca også. Hva var det som skjedde der egentlig? Det som skjedde, og dette jo minst 15 år siden. Vi var bare og svømte, og så var det litt dårlig til å svømme og sånn. Det en tullesak. Og jeg aner ikke hvorfor det ble så stort. Men det jo ikke bare, altså det virker som Nokas tiltalt har spilt en rolle I livet ditt opp gjennom årene. Ja, det ikke noen flere. Du har jo ryktet ut med disse sakene også. Kjell Alvis Sjoman reddet katten min. Dan Pettersen lærte meg å gratinere blomkål. Anders, tusen takk for at du kom. Takk for Det finnes mange forferdelige småsteder I Norge. Det har vi til fulle vist så langt I denne programserien. Men enkelt av stedene prøver virkelig å gjøre noe med det. I Italia har man jo startet en bevegelse som kalles Slow City, med fokus på lokale mattradisjoner og lavt tempo I hverdagen, kort sagt, det gode liv. Denne bølgen har Levanger I Nord-Trøndelag kastet seg på. De har altså blitt en Slow City. Velkommen til dere der hjemme. Ja, det har vært mange sterke inntrykk I media den siste uken. På søndag for eksempel hadde Dagbladet en forside som virkelig satt en støkk I meg I hvert fall. Jeg tenkte, jøss, har de begynt å lage en norsk versjon av ekstrem forvandling da? Men så viste det seg altså at saken handlet om en ny storallianse I norsk politikk, nemlig Erna pluss Siv lik regjeringsmakt. En spennende mix, men det du for så vidt også hvis du tar et brett med sovetabletter og rører ut hjembrent. Det ikke noen grunn til å prøve av den grunn, det? Høyres Erna Solberg åpner altså for et regjeringssamarbeid med Fremskrittspartiet, og I den forbindelse uttaler Siv Jensen, vi jobber internt med hva det vil si å være et regjeringsparti. Oi, det kan bli tøft, Siv. Aldri mer ferieturer betalt av Se og Hør, og aldri mer sex med mindreårige på landsmøtene. Spørs om det verdt det.
Siv Jensen stiller også krav til Høyre. Hun sier for at et samarbeid skal bli mulig, må Høyre-folk slutte å forlange at vi skal kaste vårt partiprogram i søpla. Ja, der er vi på linje, Siv. Partiprogrammer skal ikke kastes i søpla, de skal kildesorteres sammen med melkekartonger og gamle aviser. Denne uken kom boken og dokumentaren om magasinredaktør Vebjørn Selbecks liv etter at han publiserte Muhammed-tegningene. Selbekk mottok svært mange drapstrusler i etterkant og følte at han ble motarbeidet av blant andre utenriksminister Jonas Gahr Støre. Jeg fulgte den påfølgende TV-debatten mellom de to. Den skulle jo handle om ytringsfrihet, men så begynte de å diskutere film i stedet, gitt. Se på dette. Selbecks ønsket å få stoppet Life of Brian. Nei, du Jonas Gahr Støre, dette er jo, dette illustrerer jo så voldsomt okay, ord. Nei, dette er interessant. Hva mener du om Life of Brian? Du, da Life of Brian ble produsert, så løp jeg rundt i kortbukse oppe i Nord-Trøndelag og var en 4-5 år. Jeg hadde ikke sett Life of Brian før nå. Men hva er poenget med Life of Brian da, Støre? Det koker altså i Norge, men vi kommer ikke bort fra at det småputrer litt i andre deler av verden også. I Irak for eksempel, krigen der nede skulle jo bare vare et par måneder, men pågår fortsatt for fullt. Og til tross for at stadig flere soldater returnerer som pakkepost, har amerikanerne beholdt sitt engasjement og stå på humør. Det er det bare å ta seg hatten for. Men i en ny bok om krigen kommer det fram at Bush er så sikker på seier i Irak at han sier «Jeg vil ikke trekke oss ut av landet selv om det bare er Laura og Barney som støtter meg». Men alvorlig talt, Barney her, han støtter jo hva som helst, han bare han slipper å motionere og få spise til hans spyr. Og sånn sett så er han jo på linje med amerikanere flest. Vi skal over til sport, for på søndag satt jeg og koste meg med fotballkampen mellom Rosenborg og Lyn hjemme i sofaen, som jeg alltid pleier å gjøre. Men ikke før hadde jeg rigget meg til med halvliteren og potetkullet, da jeg fikk dette midt i trynet av RBK-fansen. OJ Pule Kyr, står det. Ærlig talt! Man må da kunne dra på bondegårdsferie og lade batteriene uten å bli hengt ut på den måten her. Det vakte oppsikt da Nokas siktede Kjell Alrich Schumann med tilnavnet Vildyre fra Finnskogen giftet seg med en medfange bak fengselsmurene. Og i Dagbladet magasinet på lørdag kunne vi lese et intervju med hans utkårede. Og 30 år gamle Kristine understreker at «Jeg er ikke gift med Kjell som drapsmann, men som person». Og ikke minst som langvarig yrkeskriminell, skulle jeg tro. Kristine er full av lovord om Schumann og forteller blant annet at «Kjell vet hvordan han skal gjøre meg glad, og han oppmuntrer meg hvis det er noe jeg ikke mestrer. Når vi har klatret i luftegården, har han for eksempel oppfordret meg til å nå toppen». Ja. Det er vel det vi kaller å rømme, er ikke det? Den 29-åringen som er siktet for terrorplaner i Oslo besøkte narkobaronen Prins Dobrosje i Kosovo før han ble arrestert, og dermed ble Prins trukket inn i terrorsaken. Og det var han ikke særlig glad for. Jeg tror 29-åringen gjør best i å gå for livsfarlig fengsel, bare se på dette. Kan man frykte at Prins Dobrosje hevner seg? Vi vil se. Selv saker og ting i regjeringslokalene også. Før helgen var det nemlig takk og farvel til helten fra Cato Air, næringsminister Odd Eriksen. Og dermed fikk vi bevist at en statsråd må ha flere kvalifikasjoner enn å kunne overmanne en forstyrret asylsøker med øks. Vår nye næringsminister heter Dag Terje Andersen og er ikke så kjent for folk flest, men han har allerede bevist at han er villig til å gjøre hva som helst for å nå til topps i norsk politikk, selv de aller verste drittjobbene sånn som denne. Odd Eriksen sier han gikk av som næringsminister fordi han følte at han ikke fikk nok tid sammen med barna sine. Men det var også noe annet som lå bak. Det kom frem i et intervju med Rikets Røst. Se her. Velkommen, Odd Eriksen. Jeg beklager at jeg må holde deg borte fra barna, men jeg lover at dette skal gå veldig fort. Aller først, statsrådperioden din har ikke bare vært en dans på roser. Du har også opplevd mye vondt. Hva var det verste, synes du? Hun minste jente lærte å sykle uten at jeg fikk meg med på det. Jeg begynte svømmetrening, uten at jeg liksom visste om det. Fryktet du noen gang at hun skulle lære å hekle grytekluter uten at du ble informert om det? Og det er klart det. Tilbake til dette svømmekurset. Du kan jo ikke svømme selv, og jeg vet at du var så heldig å få plass på det samme svømmekurset som datteren din gikk på. Hvorfor var det så viktig for deg å ikke miste denne plassen? Kanskje aller viktigste er at
at dette har jeg lyst til å være med på. Jeg har ikke lyst til å bare la det gå forbi, fordi at jeg kjente at jeg måtte prioritere noe. Så dette med brystsvømming, det å mestre brystsvømming, det ble etter hvert en besettelse for deg? Det var en prosess som jeg har vært igjennom, og som har ført til at jeg tok beslutningen om å gå til den igjen, så sier jeg at du hører her, jeg vil faktisk gå av som statsråd. Vi var så heldige å få en kommentar også fra den nye næringsministeren. Odd Eriksen hevde jo at det var den krevende statsrådjobben som gjorde at han aldri lærte å svømme skikkelig. Men ærlig talt, tror du han har motorikk til å mestre svømming overhovedet? Ja, det kan jo virke som han aldri lærer, for å si det sånn. Men det spørsmålet nesten ringet igjen, så, og det må du snakke med Jens om, det skjønte jeg. Vi skal over til vår reporter Henrik Elvestad. Er du med oss, Henrik? Jeg er på plass, vet Otto. Og du har laget. Ja, du har laget en reportasje til oss denne uken også, skjønner jeg. Ja, jeg jobber jo intenst med å tilføre programmet vårt dybde, så denne uken så har jeg møtt stortingsrepresentant fra Sosialistisk Venstreparti, Inga Marte Thorkildsen, og foretatt en kritisk gjennomgang av SVs første år i den rødgrønne regjeringen. Dette høres jo ikke spesielt spennende ut, Henrik, ærlig talt. Det har du fullstendig rett i. Så for å piffe opp dette her, så la jeg intervjuet til en splattgunbane. Og det er utrolig å se hvordan et intervju endrer karakteren når man blir beskutt underveis. Ja, dette med splattgun trenger kanskje en litt nærmere forklaring. Ja, jeg tenkte like at vi kunne vise her og nå hvordan det funker sånn i praksis. Så jeg har faktisk da satt klar en splattgun til deg der borte, Otto. Oi, se på her, du! Ja da! Så tenkte jeg å gjøre min introduksjon mens du skyter på meg, da, er tanken her, sånn. Ja, men så det er jo helt supert. Ja, det er jo kanskje det. Skal jeg bare få på meg visiret her? Kan jeg skyte? Et øyeblikk her. Ja. Følg med nå på hvordan en i utgangspunkt i kjedelig introduksjon plutselig blir interessant, bare noen tilfører noen skuddsalver. Skal vi se. Ok. Er du klar, Otto? Jeg er klar. Ok, da kjører vi på. Denne uken har jeg møtt stortingsrepresentant for Sosialistisk Venstreparti, Inga Marte Thorkildsen, og tatt en prat om SVs første år i den rødgrønne regjeringen. Henrik! Ja? Det er litt kjedelig når du står helt stille. Kan du ikke hoppe litt rundt? Det er mye morsommere enn bevegelig mål. Ok, vi kjører innslaget, Otto. Vi kjører innslaget. Ja, kan jeg ikke vente litt, da? Ja. Jeg er tom for magasin. Ok, vi ser på innslaget. Ja. Et år har gått siden den rødgrønne regjering ble dannet, og fra dag én så har kritiske røster hevdet at regjeringsmakten har kostet mer enn den har smakt. Kanskje spesielt for Sosialistisk Venstreparti. For å finne litt ut av dette her så har jeg tatt med meg stortingsrepresentant Inga Marte Thorkildsen. Hei. Velkommen til oss. Tusen takk. Aller først, Inga Marte. Skal vi se. Karlsson. Har det vært øyeblikk der du på en måte har angret på at du søkte regjeringsmakten? Nei, det har ikke vært øyeblikk der jeg angret det. Nei. Dere er flinke til å vri dere unna normalt politikere, men akkurat i dag så nytter ikke å uje og offe seg og prøve å unnlate å svare her. Jeg tror du brakk neieren min. Mener jeg? Da regjeringen presenterte Soria Moria-erklæringen, så følte du på en måte at linjene som ble trukket opp samsvarte med din og ikke minst partiet sine standpunkter? Ja, jeg følte at Soria Moria-erklæringen var ekstremt, ekstremt bra erklæring som veldig mange i Europa faktisk ser til. Jeg må si du svarer godt for deg, Inga Marte. Jeg synes det, ja. Takk. Hvordan vil du beskrive Kristin Halvorsens innsats i regjeringen det året som har gått? Jeg vil beskrive den innsatsen som veldig god. Ja, såpass, ja. Jeg synes jeg er veldig stolt at vi har en kvinnelig finansminister, den første kvinnelige finansministeren, og jeg synes at hun står på for at... Nå brakk jeg meg til. Nå går du veldig rundt grøten her, Inge Marte. At du synes at
Ja, hvor var jeg? Jeg synes hun har gjort en kjempeinnsats. Er det lov å be om... Nå drikker dette. Nåde. Nåde. I Soria Moria-erklæringen så kom regjeringen, inkludert SV, med en rekke løfter, blant annet om et mer solidarisk samfunn. Jeg har tatt med meg Soria Moria-erklæringen her. Hvis du bare kunne lese opp... Regjeringen vil løse de store oppgavene gjennom å satse på fellesskapsløsningene. Vi styrker det offentlige ansvar her også. Sånn innen de sentrale velferdsoppgavene som helse, omsorg og utdanning. Vi motarbeider kommersialisering av disse områdene. Nettopp føler du at regjeringen har på en måte greid å følge opp disse løftene som står, altså... Ja. Du gjør det? Ja. Frank Aarebrot har jo kalt deg for, hva er det han kalt deg, skriker? Jeg gir meg. Debatten rundt tvangsekteskap har blusset opp i det siste, og på fredag kastet Arbeiderpartiets Zahra Khan seg inn i debatten med et utspill om at det bør være 24 års aldersgrense for familiegjenforening. Velkommen hit, Zahra Khan. Ja, tusen takk. Ja, du er ikke nervøs? Nei, litt. Altså, jeg har vært så alvorlig hele denne uka, så... Det er et privilegium å få lov til å være her og bli drit ut av deg, så vær så god. Bare, ja, bare begynn, du. Det er ikke noe verre å komme hit enn å få B-gjengen på nakken, egentlig. Vi må snakke litt politikk her også. Denne 24-årsgrensen når det gjelder gjenforening, altså, hvem er det den gjelder egentlig? Gjelder den de som bor i Norge og importerer ektefelle, eller gjelder den begge parter, eller hvordan... Ja, det gjelder de som importerer ektefeller, og det gjelder både norske menn som importerer russer og thai-damer, og pakistanske taxisjåfører som henter kusinene sine inn til landet. Jeg skjønner det, men er det ikke dårlig gjort mot sånne 50-årige bønder som bor hjemme hos mora si, at de må gå opp til 24 år på thai-damen eller sånn? Ja, det kan du sikkert si, men jeg mener jo egentlig at aldersgrensa burde vært høyere, da, men man må jo begynne et sted, vet du. Hvis man snakker 50 år, så blir det i hvert fall ekte kjærlighet. Ja, men da burde det, ja. Men du, Zahra, det jeg ikke helt skjønner er, hvordan skal dette forhindre tvangsekteskap? Nei, fordi det er jo sånn at det å bo i Norge er jo det samme som å være lottomillionær, og det er mange som på en måte importerer ektefeller, fordi det er en fin måte å unngå innvandringsstoppen på. Zahra, jeg leste et sted at du hadde uttalt at du ikke kunne tenke deg å gifte deg med en som er etnisk norsk og ikke muslim. Har du virkelig sagt det? Nei, det har jeg ikke. Det er veldig misforstått. Men det jeg sa var at... For veldig mange innvandrerjenter så har markedet veldig, veldig dårlig, fordi de vil ikke gifte seg med menn som sitter i fengsel og driver og herjer rundt i B-gjengen og sånn. Nei, vil jeg heller ha noe... Det var det jeg mente. Vil jeg heller ha noe som er litt oppegående. Ja, noe voldelig fra Pakistan. Nei, ikke noe voldelig fra Pakistan. Men kanskje en velutdannet mann fra Pakistan, eller en som har hodet sitt på riktig plass her i Norge. Ja, en eller annen høyskoleprofessor som kan begynne å kjøre drosje når han kommer hit. Ja, det tror jeg. Nettopp, ja. Men du, det navnet ditt Zahra Khan, hvor kommer det fra? Du er ikke i familie med den der slemme tigeren i jungelboken, Zahra Khan? Nei. Nei. Zahra Khan er faktisk et arabisk navn. Det var det jeg synes. Ja, det er det. Ja. Zahra betyr makt på arabisk. Oi. Og Khan betyr hersker. Oi. Så du burde være litt forsiktig. Jeg skjønner. Jeg hadde tenkt å spørre deg hvorfor du begynte politikken, men det blir da overflødig. Ja. Det ligger til i familien, da, tror jeg. Du bryter jo med den forestillingen om litt sånne servile innvandrerkvinner, egentlig. Ja, som blir slått av mennene sine og har det vondt. Ja, eller som liksom pakker seg inn i sekkestriet for ikke å synes her i verden, og ikke vekke attrå blant menn. For du går motsatt vei. Vi kan se deg på slottsballet her i fjor. Ja, hang du gardinene på plass igjen når du kom hjem, eller? Ja, det var... Det var veldig fint. Det var det. Hva sa fatteren din når han så det bildet der, eller har han ikke sett det? Han syntes jeg var kjempeflott, da. Han syntes det, ja? Ja, jeg måtte jo vise frem kjolen før jeg dro på slottet. Ja, det måtte jeg. Du kan jo ikke gå med hva som helst. Fatteren måtte godkjenne kjolen. Ja, ja. Pappa og mamma og hele slekta. Sånn er det min familie, vet du. Ja, men det er bra. Ja, ja. Da blir det ikke noe bråk i etterkant, i hvert fall. Nei. Hvor mange landsmøter har du vært på, Zahra?
Åh, skal jeg telle? Ganske mange egentlig. For jeg begynte, i AUF da jeg var 16. Du har vært med på festen og sånn? Ja, de hemmelige festene etter landsmøtet. Ja. De jo kjempeheftige. Nå har du blitt utsatt for det dansepresset fra den slitne gamle gjengen I Arbeiderpartiet, eller? Det der som Anniken snakker om? Ja. Jeg helt uenig med Anniken. Jeg glad I å danse, jeg. Ja. Jeg synes det hyggelig å bli bydd opp av... Når Torbjørn Berntsen kommer vaklende bort til deg I gåstolen sin og byr av... Det litt deilig bare å kunne si det. Jeg skulle gjerne gjort det, Torbjørn, men dessverre muslim. Ja, det jo, men du vet det, Otto, jeg har en veldig sånn fordel da. Ja. Jeg synes det hyggelig å bli bydd opp til dans. Jeg koser meg på dansegulvet, og så jeg muslim, så jeg går jo alltid alene og edru hjem. Ja. Så jeg litt sånn, jeg liker å være litt luremus med disse enkle mennene I Arbeiderpartiet. Ja, jeg skjønner. Torbjørn, tok meg sånn. Ja, bra. Ja, veldig bra. Du liker å skravle. Ja, det mange som mener det, spesielt... De nærmeste I min familie, synes jeg. Ja. Det slitsomt når jeg ringer. Ja, jeg skjønner. Lillebror min har jo skjebnesymfoni på mobiltelefonen. Har du? Men til tross for det, så jo du en av de som har vært færrest på talerstolen på Stortinget. Bare 4 ganger. Skammer du deg over det? Nei, skammer jeg ikke. Jeg trenger litt mer tid på meg. Jeg har jo ikke sittet der så veldig lenge. Men det noe jeg må gjøre noe med. Ja, men det fordi du litt genert for å tale I forsamlinger, eller? Ja, jeg kanskje litt genert, og så det jo sånn at innvandrerkvinner jo... Vi oppdratt til å være lydige, ja. Så vi ikke vant til å heve stemmen vår. Skjønner. Så jeg tror jeg trenger litt tid på en måte til å liksom, komme meg ut av de utradisjonelle ukulturene, da. Når Jens ber deg holde deg på plassen din, så gjør du det? Ja, jeg gjør det. Ja. Men jeg på vei nå, da. Ja. Så nå det liksom... Det femte gangen jeg på TV denne uka, det gjør meg litt stolt, så ja. I morgen... Det mye kulere å drive politikk på TV enn fra talerstolen på Stortinget, ikke det? Ja, det litt morsomt, ja, men jeg skal jo på talerstolen I morgen, da. Det trontaledebatt I morgen, så... Hva har du tenkt å si for noe, da? Nei, jeg tenkte å si at muslimske menn skal slutte å slå konene sine, og at muslimske fedre skal slutte å tvangsgifte døtterne sine, og... Men du mot det, da? Si sånne ting. Ja, egentlig. Jeg har liksom lyst til å være litt sånn forbilde, da, for disse stakkars lamene som går I ballongbukser på Grønland. Du ikke redd for å få bråk I etterkant, da? Nei, men det greit å være en politiker som lager litt bråk, det ikke det? Jo, helt enig. Det da du kommer mest på skjermen. Du, lag et helvete under den Trondal-debatten, lov meg det. Jeg skal lage helvete. Tusen takk for at du kom. Her forleden var det black metal-kveld på Rockefeller. Vår trendreporter Bodil var på plass for å ta pulsen på de aller mørkeste gutta I byen. Jeg Bodil, og dette TV2-suksessen, Trendmagasinet. Hva egentlig black metal? Det det hard musikk som det hard en rock. Det feil svar. Det feil svar, ja. Det bråk. Hun har langt, nydelig hår. Ren hud. Og vakre øyne. Hva heter du? Per. Nei, nå må jeg gå oss. Det var vist en gutt, det der. Nå står jeg her med Glenn fra Big Ben. Hvilke tanker gjør du deg om årets Grand Prix-finale? Jeg har ikke tenkt over det, men det blir sikkert moro. Det sånn at du må være slem hele året for å få gaver av Satan på julaften? Nei. Hvilken sjampo bruker du? Herbal Essence. Men du flasser litt. Ja, takk. Jeg ser hva du tenker, men en ting skal du vite. Hva da? Jeg har pepperspray I væsken. Ja, det skal passe meg. Han hardcore, og han elsker Jesus. Velkommen hit. Vet du hva som de hippeste innen klesmote akkurat nå? Nei. Nei, jeg ser jo det. Hva får du hvis du krysser greven på en polakk? Jeg vet ikke. En jævel som plukker jordbær.
Den satt vel